For en halv time siden gikk TV2s første lokalsending på luften i Rogaland. TV2-ledelsen håper prosjektet blir fulgt opp av lokale TV-sendinger, også i andre deler av landet i årene som kommer. Ja, riktig god ettermiddag og hjertelig velkommen til denne aller første sendingen. Nyhetsanker Dag Svihus åpner TV2s første lokalsending. TV Vest i Stavanger tilbyr i høst daglige nyhetssendinger til 235 000 rogalendinger. Jeg forbestår at dette bare et forsøksprosjekt som skal gå ut etter året, men det er klart at hvis politikerne sier ja til dette, så ser de mulighetene for at man kan få opp flere slike utbud rundt om i Norge. I høst så skal Stortinget diskutere økte lisenspenger for at NRK skal starte regionale, lokale TV-sendinger. Hva slags sammenhenger er det her? Det er egentlig ingen sammenheng, tror det eller ikke. Men vi ser jo at dette bør være mulig å lage et alternativ som kan være kostnadsfritt for seerne. Og det er det vi håper å kunne dokumentere her i Rogaland. Oi, oi! Det var litt verre.